Takk for invitasjonen til å komme hit og prate om bokhylla. Bokhylla er noen ting som vi gjerne reiser rundt og prater om. Vi er stolt av å ha fått det til, og jeg skal prate litt om hvorfor. Jeg skal gå litt baklengs inn i denne presentasjonen, og sånn at vi alle er noenlunde med på det som er samtalen her. Og det skal jeg gjøre med rett og slett å gå til Nasjonalbiblioteket i Norge. Det var sagt at jeg kommer fra Oslo, jeg kommer fra Mo i Rana, som er 100 mil, 1000 kilometer lengre nord. Men vi har riktig nok en avdeling i Oslo også. Dette er Nasjonalbiblioteket i Norge, og vi kan søke på for eksempel Nansen, som bør være kjent verden over. Og vi får treff på relativt mye. Her kan jeg åpne en bok. Tilfeldig valgt her. Og den kan jeg bla i. Jeg kan ha dobbeltsidevisning, enkeltsidevisning, skaler, etc. Jeg kan også gjøre søk inn i denne boka, og hvis jeg nå tilfeldigvis har gjort et søk som jeg gjorde for litt siden, og fikk en svensk utgave av På ski over Grønland, På skidor over Grønland, så vil det se sånn ut. Den er i det fri, ikke omfattet av opphavsrett, og kan lastes ned som PDF og brukes fritt av alle. Den inneholder naturligvis også hidden tekst, altså OCR-teksten som det var snakk om her. Så det er en sånn hylkort presentasjon av funksjonalitet. Jeg skal komme litt tilbake til det, men nå skal jeg gå tilbake til presentasjonen. Og den vakre kvinnen oppe til høyre er min kjære mor, som ikke lenger er i livet. Hun fikk reise veldig lite, så jeg har hun med sånn at hun får se litt av verden når jeg holder presentasjonen. Nå, et skritt tilbake før oktober i fjor. Da kjørte vi et prosjekt, Bokhylla 1. Bokhylla 1 omfattet ca. 49 000 bøker i praksis. Avtalen var 50 000, men vi var 49 000. Og så skal jeg ta bare noen få tall. Og dette er litt av resultatet. Det er litt av resultatet av er lyden bra der bak, eller? Det høres litt så rart ut her. Ja, bra. 83%. I løpet av 2,5 år så ble 83% av de 49 000 bøkene besøkt. 83%. Tenk det i et vanlig bibliotek, at 83% av boksamlingen skal være besøkt i løpet av 2,5 år. Utenkelig. Det er et av resultatene her. 5% av 49 000 bøker ble besøkt i løpet av en dag. En dag. Tenk det. Gjennomsnittet nå ligger på oppimot 4%. 4% av 110 000 bøker. 46 boksidevisninger per besøk. For hver gang en bruker kom på besøk hos oss, så bladde han gjennomsnitt gjennom 46 boksider. Ikke webside, men boksider. 50 000 nedlastinger av PDF i løpet av et år. Og det, da var det ca. 10 000 bøker som var gitt fri, og vi har 50 000 nedlastninger. Dette er bare enkle bevis på at det er fornuftig. Det her, hva er det her? Det er besøksstatistikk for en bok, og datoen er i oktober 2011. Naturligvis ser det utdelingen av Nobels litteraturpris. Og vi ser at i det øyeblikket det er en sånn utdeling, i det øyeblikket det kommer på nyheten, i det øyeblikket så brukes den boka i bokhylla. I løpet av en dag 250-300 besøk. Dette er knyttet til, det er vanskeligere å gjette for dere, en forferdelig hendelse i Norge der mange ungdommer ble drept. I etterkant var det først en minnekonsert i Oslo Domkirke, jeg så i Oslo Spektrum, og en tekst ble mye brukt. Og når den teksten ble brukt, så kom folk til bokhylla og lest teksten.
Det her er besøk per måned i Bokhylla. Og det fargekodet her, det er fra 2009 og fram til i år. Og se på den veksten. Tenk om vi hadde den veksten i vårt tradisjonelle bibliotek, i Nasjonalbiblioteket, og det er ingen hemmelighet, der har vi ingen vekst i fysiske besøk. Og vi har en sinnssyk vekst i det digitale. Og det her, denne statistikken er kun lesing eller tilgang til bokside. Det er ikke vanlig webside, men det er virkelig uthenting av bokside ifra Bokhylla. Og det her vi mener at, jo, det her tyder på at det er en suksess. Vi har fått til akkurat det som vi drømte om å få til, og det er drømmen vi har realisert. Husk på det, og det er viktig her. Det er drømmen vi har realisert. Det er viktig å ha en drøm, og det er viktig å realisere. Så jeg fortsetter å gå litt baklengs inn i presentasjonen. Så kort oppsummert, det vi konkluderer med, det er at vi har noe drømme om hva brukeren vil, og hva vi skal få til. Men vi vet egentlig lite om det. Vi vet det først etterpå. Men vi vet at alt må være på nett. Så vet vi at det ser ut som alt går så fort. Men det er lurt å tenke sakte, og handle litt sakte, men grundig. Digitalisering tar tid, men det handler om igjen den lange bevegelsen. Det handler om å få et stort korpus av digitalt innhold med høy kvalitet og med en lokal nasjonal tilknytning. Vi må tenke digitalisering uavhengig av tjenester. Tjenester kommer og går, det digitale materialet består. Så handler det mer om digitalisering, da skal jeg avslutte med, så den hemmeligheten skal ikke ta her. Og som vi har sett, samlingen blir brukt. Når den er digital, så blir den brukt. Nasjonalbiblioteket, hvem er det? Vi er, som Kungliga biblioteket i Stockholm, en institusjon som har ansvar for å ta vare på den, i alle fall en del av den norske kulturarven, i samtid og for ettertid. Vi praktiserer pliktavlevering av alle typer medier, av bøker, film, lyd, aviser, radioprogram, TV-program, alt mulig. Og vi skal naturligvis gi tilgang til samlinger. I tillegg så driver vi med vi praktiserer deponering, det vil si at det kommer en del samlingseier til oss og sier at, ja, men vær så snill, ta vare på det her. Det er for eksempel studiebåndene fra Lydstudio. Det kan være originalmanuskript for en bok. Det er et eksempel. Det er en yndlingsbok av en norsk forfatter, Peter Wessel Zapffe. Den presentasjonen av soveposen bør leses. Den er på norsk, men den kan lett leses. Det er avis, og vi har fotografi. Det her er et interessant tilfelle. Det er NRK, tilsvarende Sveriges Radio og Sveriges Televisjon. Det her er radioarkivet i NRK. Gjett hvor det er. Jo, det er i Nasjonalbiblioteket, inne i fjellet i Mo i Rana. Rent fysisk. Det digitale radioarkivet i NRK. Det er en del av vår samling nå, og det er samtidig NRK sitt arkiv. Vi er 400 ansatte pluss, 200 pluss i Oslo, og omtrent like mange i Mo i Rana. Vær så snill og legg merke til det nederste som står der. Og det er en viktig del av digitalisering, det er organisasjon. Mer enn 25% av de 400 ansatte i Nasjonalbiblioteket i Norge er direkte involvert i den digitale satsingen. Over 100 personer jobber direkte konkret med det i dag. Tilbake, enda lenger tilbake. Vi sette oss ned i 2005, og så tenkte vi over, er det noen ting som har skjedd? Noen ting som har betydning for Nasjonalbiblioteket? Etter en relativt kort og konsentrert diskusjon, så var det en konklusjon, og det er, jo, det er en ting som har hendt, og det heter internett. Og det har en stor konsekvens for Nasjonalbiblioteket, for at brukeren forventer å finne informasjon på internett. Den forventer å ikke være nødt til å gå til solig plass i Oslo, og gå inn i biblioteket og lete der. Det skal være på nett. Finnes det ikke på nett, så finnes det ikke i hele tatt. Konsekvensen er at vi må digitalisere hele samlingen.
Helt enkelt. Helt logisk. Vi bestemte oss for det i 2005, og vi gikk i gang. Og i dag så har vi en, har vi gjort en del. Og det her er en del av det vi har gjort. Vi har digitalisert 300 000 bøker. I Norge er det gitt ut 400 000 bøker, litt over det. Vi har digitalisert ca. 75% av den norske bokstammen allerede. Hele den samlingen er tilgjengelig i vårt digitale bibliotek, og en del av det, 120 000 pluss, er tilgjengelig ut til alle i Norges land. Ca. 12 millioner aviser så langt. Vi har 800 000 timer med radio, og vi har ca. 400 000 timer med fjernsyn. Og alt dette ligger i vårt digitale bibliotek, og er tilgjengelig i vårt digitale bibliotek, dog med unntak av fjernsyn. Men alt av radio er også det. Så bare for å anskueliggjøre volumet her. La oss tenke oss at dere bruker 70 år av livet på denne samlingen, og konsentrerer dere om bøker. Jo, da må dere lese 11 bøker hver dag av det som er digitalisert, for å nå overalt. Eller for aviser, 24 avisutgaver per dag. Eller dere må høre 31 timer med lyd i døgnet for å høre all radioprogram. Og det er det volumet som vi har i det digitale biblioteket i dag. Og det er bare en anskueliggjøring av hvor mye det er. Det er vanskelig å tenke seg hvor mye 800 000 timer med lyd er, eller 300 000 bøker. Og igjen, organisasjon. Så vi har i dag en plass mellom 50 og 60 skannere som går kontinuerlig hver dag. Vi har ca. 54 personer som opererer de her skannerene. Og vi har en stor utviklingsavdeling som lager programvare, og vi har en stor avdeling som driver. Og det er nødvendig, og for å få det til, så er vi nødt til å gjøre omorganisering. Vi er nødt til å flytte ressurser fra en del av vår virksomhet til en annen del av virksomheten. Det tar litt tid, det må være bestemt, men det går an. Vi har gjort det, og det fine med å gjøre det, det er at vår eier, staten, ser at jo, her får Nasjonalbiblioteket det til, og det gir oss mer støtte. Det gir oss mer penger for å gjøre det fortere, for å gjøre det kraftigere, for å gjøre det bedre. Det beste argumentet for å få mer penger, det er å bruke litt selv. Bruk litt av egne penger og bruk det som argument. Vi har gjort det, vi har fått det. Dette er jo litt vanskelig å gjette hva det er for noe, men det er et eksempel på resultatet av denne digitaliseringen, og det her er en dagbok. Det er Roald Amundsen fra hans Sydpol-ekspedisjon. Og det er bare et eksempel på kvalitet. Her viser vi frem alle siden. Vi kan zoome inn, og vi kan gå inn i de fineste detaljene i det skannet. Veldig fort, veldig enkelt. Folk trenger ikke lenger. Ikke engang forskeren som er interessert i det fineste fine, trenger å komme på besøk. Unntatt hvis han vil kjenne og er taktil, vil ha følelsen i papir. Vi skanner i dag rundt 250 bøker per dag. Og det går gjennom akkurat den prosessen som Erik var innom her, og det har vi holdt på med siden i 2006. Cirka 10 000 aviser per dag gjennom skanningsprosessen. Og så har vi alt det her med radio og fjernsyn og musikk og sånt. Men igjen, det her var en idé vi har. Først om digitalisering i 2005. En drøm, og vi har en særdeles handlekraftig, sterk leder da, som vi stadig har, Vigdis Moskarstein, som tør og som vil, og som har handlekraft. Og det kreves. Det må en forankring til på topp. Nå vel, tilgang, bruk, gjenbruk. Naturligvis så gjør vi det her. Vi gjør det for at folk skal bruke samlingen vår. Det hele formålet. Vi driver med bevaring, men det vi vil er jo naturligvis å få til tilgang. Og det her er tilbake til Nansen. Det er Nansens bok som heter Eskimo-liv. Hans beskrivelse av sin opplevelse av inuitene på Grønland. Fabelaktig fin bok. Den er i det fri og ligger naturligvis i bokhylla. Og det vi ser her er grønlandsk, eskimoisk undertøy til venstre.
Og det her er sånn det ser ut hvis vi leser boka på nett hos oss. Den kan lastes ned som PDF med hidden text naturligvis, og er fri. Og det her, kjære publikum, det her er et godt eksempel på gjenbruk. En eller annen, vi vet ikke hvem, og det er ikke nøye heller, at lastet ned den boka, klipp og lim av bilder og hidden text i PDF-en, og laget en EPUB-utgave, som er lagt ut på nett, gratis for alle. Det er fabelaktig og vakker gjenbruk av det som vi har lagt som plattform for andre brukere. Stille i hva? Ja. Men det finnes opphavsrettslige begrensninger, naturligvis, for oss som for alle andre. Vi har en rett til å digitalisere hele samlingen vår, en lovfestet rett. Så det kan vi gjøre for bevaring. Vi har tilgang til alt inne i våre lokaler. Det har vi også rett til. Men det er deler av samlingen som er unntatt offentlighet som vi ikke kan gi tilgang til. Og så gir vi en begrenset tilgang ut på nett. Hvis det er utenfor opphavsrett, fri bruk. Fri gjenbruk. Ingen begrensninger. Ellers så er bruken regulert av avtaler. Vi har autentiseringssystem, vi har autoriseringssystem som er federert, så du kan bruke Google brukernavn og passord, eller du kan være en del av en institusjon, eller hva det nå er. Så, avtale. Bokhylla er altså en tjeneste, som dere har sett. Bokhylla var et prosjekt, men Bokhylla er også en avtale. Bokhylla er en avtale mellom Nasjonalbiblioteket og Kopinor i Norge. Og Kopinor representerer på en fabelaktig måte norske rettighetshavere. Så vi kan kjøre forhandlinger med Kopinor, og de representerer i forhandlingen et vel av ulike rettighetshavere og rettighetshaverorganisasjoner. Det gjør det enkelt for oss å forhandle, prinsipielt sett. Vi har gjort en avtale om at vi kan legge ut 250 000 bøker. Alle bøker som er gitt ut til og med år 2000, ca. 250 000, pluss alle bøker som er gitt fri på nett. De kan leses fra perm til perm. De kan ikke lastes ned, det er en type streamingtjeneste, men er du en god teknolog, så kan du naturligvis laste ned alt, men du har ikke lov til det. Du har ikke adgang til det. Det er kun norske IP-adresser som har lest tilgang til det materialet som er omfattet av avtalen, altså det som er omfattet av opphavsrett. Vi kombinerer det med en rekke andre utgivelser, og vi betaler 36 øre. I år betaler vi 36 øre per side som ligger i tjenesten. Det blir en del kroner av det, men vi synes det er verdt det. Igjen, det her er tjenesten vi kan søke. I dette tilfellet så traff jeg en bok som er omfattet av avtalen, og der orienterer vi brukeren om at det nå brukes et verk som er omfattet av opphavsretten, og det gjelder noen begrensninger. Og brukeren kan lese, bla, zoom inn, og det kan også søkes i teksten, både i enkeltverk og i alt som vi har. Som vi ser her, så er det, altså det vi ser hele tiden er jo bildet, avbildning av boksiden. En utfordring er naturligvis å fortelle highlighting når folk gjør et søk, og de vil se hvor treffet er. Så det kan du jo tenke litt på hvordan det skal løses. Det er noe løst her da. Gjenbruk. Vi er overrasket over bruken. Ganske enkelt. Den er veldig stor, og den er veldig omfattende, og den er på et vis grundig.
Vi skal se litt på resultatet av en brukerundersøkelse om et øyeblikk. Det her var den som vi innledde med. Og hvis vi går hit, så ser vi at det er en sånn tydelige sesongvariasjoner her. Og det har med det neste å gjøre. I retorikkens havet, det ligger litt i navnet, det er ikke akkurat skjønnlitteratur. Det er altså faglitteratur eller en lærebok. Og en stor andel av bruken av bokhylla er knyttet til læring, til studie. Og derfor sesongvariasjon. IP-adresser. Og her har vi gjennomsnittlig antall ulike verk besøkt per dag. Og vi ser nå den lille streken helt til venstre. Det her er altså gjennomsnittstall. Nå har vi passert 4000 ulike bøker besøkt per dag. Og igjen, vi prøver å tenke det her inn på skranken vår. Hvis vi skulle ha levert ut 4000 ulike bøker over skranken vår i Oslo, så måtte vi ha ansatt en del nye folk. Vi har kjørt tre brukerundersøkelser i prosjektet som ble avsluttet i oktober i fjor. Og vi har en masse resultat. Veldig mye interessant. Dette er et eksempel. Har du noen gang forsøkt å lese en hel bok, og det her handler om lesing på nett? Eller et helt avsnitt kapittel i bok på dette neste, altså i bokhylle. Og vi skal ikke gå i detalj der, men se på det nederste her. Og det her har jeg aldri i verden trodd. Vi er altså oppe i 15% som sier nå at de har lest en bok fra perm til perm på nett. Og det er mye. Det er mye, og det er før vi har fått gode løsninger for nettbrett på plass. Det betyr at folk leste i hovedsak på en vanlig datamaskin. Det er mye. Det overrasker oss. Vi har ikke forventet så høye tall på lesing. Det vi ser også litt lenger opp er at det er mange som leser en del av boka. Typisk så brukes tjenesten for å slå opp, for å finne ting som er relevant. En teori her er at sett ifra forlagsbransjen, spesielt og bokhandlerbransjen, det er at når vi har en sånn tjeneste på plass, så kommer det til å gå til helvete med den kommersielle delen av bokbransjen. Så her har vi spurt, har du noen gang latt være å kjøpe en bok etter at du har funnet den på bokhylle? Og vi ser at, og det er det nederste som er interessant, sånn oppimot 20% sier at ja, jeg har latt være å kjøpe bok. Det var godt nok å lese den på nett hos oss. Det er jo interessant, men det er ikke interessant før du vet noen ting om det motsatte. Kjøpte boka etter at du fant den på bokhylla? Og det er interessant. Det er flere som kjøper etter at de har funnet boka på nett, enn som sier at de ikke gjør det. Det er faktisk en god reklamekanal. Husk også at av de 49.000 som er med i denne undersøkelsen, så er det bare 5.000 som kan kjøpes. Så det nederste tallet her må ses i forhold til akkurat det også. Og så har vi noen utsagn som vi ønsker at brukeren skulle si noe om, enig eller uenig. Dette er en glimrende måte å kunne se på bøker før vi kjøper eller låner. Og her ser vi at folk er veldig enige i det. Det er en bra tjeneste, sett ifra brukerperspektiv. Og dette er helt subjektivt. En spørreundersøkelse på nett. Et godt alternativ til å låne bøker på nett, ja, det er det også. Og godt alternativ til å kjøpe, ja, ganske godt. Og vi har en del ulike varianter av disse spørsmålene, og mye interessant informasjon i evalueringsrapporten.
Jeg har lyst til å vise det her som er som er ifra en del av verdensarven. Og det her er originalmanuskriptet til et dokument av Henrik Ibsen. Og der, det illustrerer også kvaliteten der vi kan så tenk dere Henrik Ibsen med en lett skjelvende hånd. Og her kan vi se resultatet. Det her er faktisk det som Henrik Ibsen en gang på 1800-tallet satt og skrev. Og vi kan se rastere i trykket på gamle aviser. Nå imot slutten så har vi lyst til å igjen gå tilbake til brukeren. Vi får mange tilbakemeldinger, og det her er en tidlig tilbakemelding. Er det dette dere kaller digitalisering? Hvordan gjør jeg fritekstsøke en bok? Dere har jo bare avbildet sidene i hver bok. Latterlig. Vet dere hva OCR-skanning er? Og vi fikk en del av den typen. Folk som var hjertelig misfornøyd med tjenesten. Mens vi i dag er mye mer i denne retningen der folk sier noe ala takk for den fantastiske muligheten av å kunne lese bøker digitalt hos NBNO. Dette har vært til uvurderlig hjelp i forkant av mine eksamener. Og nå er vi der, og vi er der at folk spør etter mer materiale, og de blir misfornøyde når materialet blir borte av en eller annen grunn. Det kan være rettighetshaver som vil at de ikke lenger skal være der, for eksempel. Vi har masse utfordringer, naturligvis. Jeg tror at den utfordringen som lettest undervurderes, som er den vanskeligste, det er den organisatoriske. Det er å bygge kultur, det er å komme opp på et volym, og organisatorisk gjør at det er virkelig en reell del av den ordinære virksomheten. Det å satse digitalt kan ikke være en tilleggsaktivitet, det må være en ordinær aktivitet i organisasjonen. Ganske enkelt. I den skalaen som vi jobber, så er også naturligvis økonomi en utfordring. Men en vanskeligere utfordring er praktikaliteter som energi. Det å få nok energi inn til lagringssystem, og få nok energi vekk derifra igjen. Vi har regulert temperaturen i fjellmagasinet våres opp med 1 grad, på grunn av vårt datasenter inne i fjellet. Og det er et faktisk problem, for at vi ønsker å beholde en lav temperatur av hensyn til det andre materialet i fjellet. Det er en uheldig konsekvens av digitalisering, at fjelltemperaturen øker. Nå, det handler om mer enn digitalisering. Og det blir mer og mer åpenbart for oss at det vi trodde på til å begynne med, og det som var litt av den underliggende motivasjon og argumentasjon for å gå løs på en sånn vanvittig operasjon som vi har gjort, vi blir mer og mer sikre på at det er rett at det her handler om kunnskap. Det handler om den enkelte sin mulighet til dannelse, til å ta del i samfunnsaktiviteten, til å være kompetent. Det handler til slutt om å bidra til demokratiet. Og det er den bevegelsen vi holder på med. Digitalisering er bare det redskapet for å fortelle noe som er en smule større, og en smule viktigere enn digitalisering i seg selv. Og vi har illustrert at det har en sånn virkning gjennom de målingene vi har, gjennom de resultatene som vi har i bokhylla.no. Vi synes det er en suksess.